Hei, hei! Da det klar for ny tur. I dag så skal en liten drøm jeg hatt gå fyllelse. I går så kjørte jeg 86 mil. Nå befinner jeg meg ganske langt nord i landet. Og noen kilometer innover der sånn, i regn og tåke for øyeblikket, så ligger Børgefjell. Og her skal jeg være på Loffen noen dager. Og det gleder jeg meg skikkelig til. Jeg har sett så mye fine bilder fra Børgefjell og lest så mye flott om stedet. Så dette tror jeg kommer til å bli en ordentlig høydare. Så nå det bare å få i seg litt frokost, og så får vi labba gårde. Yes, dette var jo flott. Det er ikke regnet med på Børgefjell. Da vi kommet oss opp fra skogen. Her blir det mindre og mindre vegetasjon. Det den jevnt oppover hele veien. Men det kan ikke være lenge til vi trår inn i nasjonalparken nå, altså. Da trår jeg inn i Børgefjell nasjonalpark. Her, vet du. Her åpner det seg. Nå har jeg gått 4,5 kilometer. Et eller annet sted nede der, så skal vi krysse over. Sett på kartet, så jeg tror det skal gå ganske greit. Det er bra. Fri strøm også. Jeg måtte bare ha med skoene, ja, altså. Jeg ble blaut. Da ga det jeg ikke. Da
Jeg kom bare over det lille første stykket uten sko, og så måtte jeg bare ta meg skoene. Så nå skal jeg tørke de her illerøde tærne her, og så begynne å gå litt igjen, så jeg får i varmere min. Deilig! Det er godt å kjenne at den lever. Børgefjell nasjonalpark ligger i Nordland og i Trøndelag, og går helt inn mot svenskegrensen. Nasjonalparken ble opprettet i 1963, som landets andre nasjonalpark. Norges første nasjonalpark, det er Rondane. Parken ble utvidet i 1973, og dekker i dag et område på nesten 1500 kvadratkilometer. Har du sett noe så vakkert? Det er så spesiell med den der grønne vegetasjonen her oppe etter fjellsiden, altså. Det er så fint her. Og bak, oppe i siden bak her, jeg finner en teltplass. Det er ikke sånn innmari langt igjen. Og det kjenner jeg skal bli deilig også. Komme fram, få opp teltet og koke seg litt kaffe. Og... ja, nå skal det bli godt å komme fram. Jeg begynner å bli sliten i beina. Det er moro da. Første som møter deg når du kommer frem, det er en liten reisersflokk. Må dere se hva den er. Det er ikke så bra zoom på det kameraet her, så... det er herlig. Nå skal jeg finne meg en teltplass rett i nærheten her. Dette er ikke gæren utsikt fra teltplassen. Det er bare så utrolig fint her oppe. Thank you.
Det var nå jeg skulle hatt et skikkelig sånn zoom-kamera, vet du. Fordi nå, rett på andre siden av vannet her, så går de og beiter. Men jeg vet ikke om jeg klarer å se det med den, det kameraet jeg har med her, altså. Det moro, da. Spør dem over der i sted, altså nå er det to stykker der sånn. Se bare to, i hvert fall. Artig. Det er jo utrolig vakkert der. Det er sånn blå, blå himmelen har kommet og blitt litt av mindre skyer. Fy flate, det er så fint, altså. Utrolig flott her. Da har jeg fått av meg to klissvåte sokker, så nå sitter jeg og tørker litt her. Det er mulig å ha trekket litt inn i skoene, så at ikke de er helt tette, de begynner å bli noen år gamle. Eller så har jeg plumpa litt oppi, det kan også være. Men jeg har med to par, så jeg, nå har jeg lagt det våte paret, og jeg har lagt på innsiden her, for at det skal tørke. Og så har jeg tørt å sette på meg. Digg å ligge sammen og høre på lydbok, spesielt når det er fra området her. Hører jeg på 90 dager på Loffen i Bjørgefjell med Monsen. For mange, mange, mange år siden han gikk her. Det er ordentlig artig. Ja, da jeg ligger en halvtime sted og hørt på lydbok. Har jo litt lyst til å fiske, men jeg er skikkelig sliten etter den turen inn i dag. Det ble jo nesten 2 mil. Så jeg lurer på om jeg legger en veldig kort tur i morgen, og så bruker jeg dagen i morgen på å fiske, og så tar jeg det med ro i dag. Det er ikke så artig å... Når du er så sliten. Så jeg tror vi venter med det til i morgen. Så da blir det en sånn slappa ettermiddag her i dag. Så gønner vi på i morgen. Satser på at det ikke regner hele dagen. Bjørgefjell Nasjonalpark byr på mange mektige sandsinntrykk. I vest finner du høye tinder, blant annet Kvigtinden, som er på 1699 meter, som er Bjørgefjells høyeste topp. Bjørgefjell er i dag faktisk et av de største gjenværende villmarkspregede områdene vi har i Norge. Og det er kanskje ikke så rart at Monsen valgte å tilbringe 90 dager på Loffen i disse fantastiske flotte områdene.